Hvis man drar det liv, så jeg gitt hva jeg heter, kan du ikke si. Jeg heter Ole Hans. Og jeg er Jonas Fjell. Her er noen enkle og ydmyke tips til deg som ønsker å slå igjennom i dette vakre programmet som de ynder å kalle Kjempesjansen. Dette temaet er jo egentlig viktig når du skriver en låt, og vi valgte å skrive om en vakker og ikke minst sårbar strømning av hjertegn og død. Du, Haustbrøder sier at vi valgte å skrive om ei elv. Over elven går et moment av tårer, slit og blod. For å sy det enkelt, over elva går ei bro. Og elven speiler tusen øyne her jeg står på land. Men det er greit å huske på, det er bare vann. Jonas, jeg har en idé til en vakker og sårbar melodi om det som brenner og brenner og aldri blir mer enn en enkel bønn om er verdighet. Snakker du om stjernelys? Ja, absolutt ikke. Jeg vil skrive om en slags lengsel etter en kjærlighet som bare går her kan gi. Kan vi ikke bare synge om Drammen? Gud, det var nøyaktig det jeg siktet til. Drammen, Drammen, et jævla ålreit sted. Et sted der kjærlighetens små apostler daler ned. Drammen, Drammen, det er plassen der jeg bor. Det som er kjernen i samarbeidet med Fjell og meg er at det er som et slags uforutsigbart tåkeslør av bortgjemt glemsel og intimitet. Du, nå har du fått nok å drikke. Tusen takk for det, det var uendelig. To røsne herrer farer på turné.